Hæ? På hva du skulle da til å si? Jeg glemte da. Jeg glemmer vei. Yes! Final Thor, vi på hagen! Nei, vent da nå, vent da nå, vent da nå. Du sa under 2000! Du sa under 2000! Is this good enough? Yes. I rate the demon. Nei, det må du ta på auto. Ja, ok. I rate the share level. Ja, men du recorder, sant? Ja. Homo sapiens.